Hei alle sammen. Ikke hvorfor jeg gjorde det. I hvert fall hei igjen, og velkommen til en ny kanal på min... Nei, ny video på min kanal. I dag skal vi gjøre noe som jeg i hvert fall synes er veldig gøy. Og det er da at jeg skal stille Andrea og Morten noen spørsmål. Jeg vet ikke hvorfor jeg pekte, for de sitter ikke. Jeg sitter her helt alene. Men jeg skal spørre Andrea og Morten om... litt forskjellige spørsmål om meg. Jeg har tatt ut 10 spørsmål nå. Ok, jeg har hvertfall tatt ut 10 spørsmål nå, som jeg skal stille de. Og så skal vi se hvem som klarer å svare kjappest, og hvem som har mest rett. Og da skal jeg liksom si for eksempel, hvor høy er jeg? Og da, hvis Andrea vet hvor høy jeg er, skal hun si Andrea. Eller hvis Morten vet hvor høy jeg er, skal Morten si Morten. Og det gjelder liksom å være den første til å svare da. Så jeg tror det kan bli veldig gøy. Jeg er veldig sikker på at Andrea kommer til å vinne, men vi får se. Pynta dere og sånne ting. Pynta meg på med sminke. Jeg har ikke pynta, så jeg har pynta på en tur. Du er mer pynta enn meg, jeg har hatt caps. Jeg har gått sykt. Er det pynting? Det er vel litt tvert imot. Ok, dere begge er fine. Yes. Men da har jeg funnet, det ble forresten 11 spørsmål, for jeg måtte ha med flere. Så greia er nå at jeg skal spørre dere, så skal liksom, hvis du vet, så sier du Andrea, og hvis du vet, så sier du Morten, og så er det første måte å liksom si navnet. Ah, jeg er spent! Jeg får ikke konkurranseinstinkt, men jeg kan ikke 11 ting om det, tror jeg. Kan ikke du snike på telefonen min, sant? Nei, ingen får se på telefonen min. Ja, men det var jo bare spørsmålene. Nei, jeg svarer. For jeg skal vise de svaret på det. Jeg spør dere spørsmål, så viser jeg. Jeg får det. Hvis du kikker ned, ikke kikk ned. Men det er heller du som gjør det jukser, en sleiting. Jeg jukser ikke. For jeg skal vise de svaret på det. Ok, nå skal jeg vise det. Kan dere se ned? Nå skal jeg vise de svaret. Se bort. Vi kan se på hverandre. Ja, se på hverandre. Stirrer vi hverandre inn her. Ok, er dere klare? Ja. Nå skal jeg ha utfyllende, liksom. Ikke bare et tall eller noe sånt. Jeg skal ha utfyllende. Ok, når er jeg født? Andrea! Ja. I mars! Hvilken dato? 11. Morten. Ja. 30. mars 1995. Ja. Nei! 11? Jeg har ikke tatt meg i mars! 11? Når er jeg først da? Oktober. Når da? 13. Nei, se. Det var ikke noe mer kontroll. Du har det i oktober? Ja. 19. Å, herregud, slutt det gett. Når har du da? Jeg spiller etterpå. Ok. Ja, Andrea skal forresten spørre oss spørsmål. Ok, snu dere bort, eller se på hverandre igjen, for da vet vi at ingen jukser. Ok, vent da, nå er ikonene. Jukser sånn. Jeg vet ikke om det er godt å se så godt der. Ok, det her skal bare være fullt, liksom. Altså, det skal ikke bare være noe kort, hvis jeg kan si det sånn. Hva er mitt... Og dere får ikke si navnet deres, for jeg har sagt hele spørsmålet. Dere må vente, jeg er ferdig å snakke. Ok, hva er mitt fulle navn med stavelser? Andrea. Ja. Skal jeg si S-O-F-I-E? Nei, skal jeg liksom si... Du, hvis dere vet... Sofie Caroline Nilsen. Ok, hvordan skal... Det er egentlig med C. Men du skriver med K. Eller hva med? Det er ikke med K, men du skriver med C. Det er en av delene. Ja, hvem av delene er det? Du... Skriver du med C, men det er med K. Ja, riktig. Ja, jeg måtte tenke på den bloggen din var. Et poeng til Andrea, så er det en igjen. Visste du ikke det? Jo, men altså, hva skal jeg bryte inn? Ja, når hun svarer feil, hun svarte feil, så kunne hun bryte inn hvis det var... Ja. Hvor gammel var jeg da jeg fikk min første kjæreste? Andrea. Ja. 13. Ja! Jeg blir glad. Ok, 2-1. Jeg skal vende meg og klappe inn. Jeg visste jeg jo egentlig da. Det hjelper ikke å si noe. Egentlig så burde vi ta en sånn, egentlig så burde vi ikke ta en quiz der vi kunne skrive på. Nei, du må komme på det med en gang. Det er da det er gøy å se på, det er skikkelig kjedelig å se. Hvis jeg hadde skrivet så, det er mye kjedeligere, ja, men det er mer fair. Nei, nå kommer dårlig til å være det med en gang. Ja, bare bli helt med ett poeng. Ok, se på hverandre. Jeg ser på den her. Jeg har veldig stor trang til å lukke seg, jeg kan ikke ha det. Ok, hva het min første hest og hund? Jeg er blank. Vær så god. Andrea. Ja? Molly.
Nei. Petra. Hans. Line. Nei. Jeg kan si at hesten starter... Ok, nå er det ikke fortsatt ikke lov å gjette, for jeg har sagt begge hva de starter på. Vet en ting. Ja. Black Beauty. Nei. Hesten starter på I, og hun starter på R. Rita. Rudolf. Reinert. Reinert. Irene. Nei. Ok, ledetråd. Hesten. Husk, fortsatt ikke lov å gjette før jeg snakket. Må vi si navnet igjen nå? Ja. Ikke lov å gjette før jeg har sagt alt ferdig. Hesten har det samme navnet som en stor blogger her i Norge, og hun er kjent fra en serie. Det er en hund som heter det samme i den serien også. Andrea. Ja. Hesten heter Isabel. Mm. Hunden heter... R, jeg vet ikke, men jeg får et poeng hesten. Hva faen, er det en serie? Det er ikke Lassie! Nei, jeg vet ikke om det er hun som er kjent i den, men det er en serie med det navnet. Det er veldig spesielt navn. Jeg vet det jo. Hva er det? Herregud. Du vet, jeg snakket så mye om han. Ja, Jesus. Den neste bokstaven er O. Ronny. Roy. Ronaldo. Det skal være et spesielt navn, og det er Ronny er ikke et spesielt navn. Jo. Har du ikke hørt en serie som er Ron? Det er ikke feil. C. Rocky. Yes. Oh. Ah, der kom den. Ja. Det er en serie med Rocky. En igjen da. Da fikk vi et feil. Ok. Så da har jeg 3 og du 2. Ja. Ok, se på hverandre igjen. Ikke noe juksing. Ok. Hvor mange har jeg ligget med? Andrea. Ja. 17. Nei. Morten. Ja. 16. Nei. 15. 19. Det var 15. Ja. Faen! Ok, da er det 3-3. Se på hverandre. Jeg liker å ta med dette spørsmålet. Ja, det er gøy. Ja. Hvor mange har jeg ligget med? Jeg svarer. Nei, Morten forteller dere hvor mange jeg har ligget med. Ja. Vegard Harm har allerede fortalt mange jeg ligger med. Dere har klart opp med. Ok, se på hverandre. Ikke nærme spørsmål kan jeg ha. Dere aner ikke. Ikke nærme meg. Ok. Hvilket stjernetegn er jeg født i? Morten. Ja. Væren. Ja. Det verste var at jeg satt og tenkte vær i hodet mitt, men jeg bare begynte å tenke måneder. Jeg bare, vær, er det da? Ok, 4-3. Okay. Nå må du begynne å komme på en dårlig unnskyldning for hvorfor du taper andre. Nei, men jeg er en god taper. Ok, bra. Ok, se på hverandre. Det er jo. Jeg slutter å se på noe. Jeg gir deg kunnskapen min i går. Mm. Ok, hva er mine to favorittbyer i verden? Andrea, ja. Los Angeles, mm-hmm. New York. Ja! Nå er den ufokusert. Er den det? Det er veldig ufokus. Ok, sorry. Åh, jeg tror det er plutselig 4-4. Jeg lurer på hva det skjer. Det er det verste. Egentlig, så jeg foreslått Andrea at den taperen måtte knuse et egg i hodet på. Det har vært veldig gøy. Nei, det skjer faen ikke. Det skjer ikke. Lol. Ok, se bort. Nei. Se bort. Det synes jeg du kan gjøre. Det er veldig gøy. Ja. Ok, hva er det som gjør meg mest gal her i verden? Det er to ting. Morten! Andrea! Faen! Prosecco! Du mangler en ting. Kava? Ja! Sønn! Ja. Ok, 1-1. Fitte! Det er 5-5. Jeg kan ikke drikke kava eller prosecco. Nei. Det er en champagne da. Nei, men det drikker jeg nesten aldri. Så det telles jo ikke. Det kan vi eksperimentere med. Nei, det gjør vi ikke. Jeg okay. Sitter på den, jeg ser for deg to på en gang, jeg vet. Se bort. Jeg vil ikke se. Se bort. Hva faen du fokuserer her? Ok. Hva ville jeg bli da jeg var liten? Andrea. Ja. Veterinær. Nei. Morten. Ja. Politi. Ja, men jeg har fortsatt en ting til. Sykepleier. Kardashian. Blogger. Noe i den duren. Popstjerne. Skuespiller. Artist. Hva er man når man er liksom... Kjendis. Du kunne bli forfatter! Ja. Kjendis. Ja. Det er ikke et yrke! Ja, men det er det jeg sa. Ja da! Åh, det er det tels ikke. Det går ikke noe. Ok, da er det 6. 5. Så du ville bli meg, liksom? Jeg ville bli meg selv. Åh. Okay. Nei, bare dør av begge to akkurat nå, men det er greit. Ok, Andrea blir jo snart kjendis da.
Hvis meg, så sier du din PR-kåte? Ja, han kjenner, så jeg er kjendis. Begge er kjendiser, alle tre, men jeg er øst. Derfor sitter jeg foran her. Hei, hei. Det er greit, ja. Ok, takk. Ok, se bort. Hva stillingen du? 6-5. Ok. Jeg sa jeg kom til å ta det. Nei, det er enda ett spørsmål igjen. Hva faen? Den må jeg ta. Ja, jeg kan ikke. Ok, er dere klare? Ja. Hvem av dere to likte jeg? Andreas, du svarte før jeg var ferdig! Det er ikke lov. Du, da tilste ikke, da er det meg. Han svarte før du var ferdig. Ja, det var du også. Nei, jeg sa etter. Hæ? Jeg sa det etter. Nei, du svarte før jeg var ferdig. Ja. Vi har det på film. Da går det til meg. Ja, men uansett. Ja. Ja. Men ikke minst. Nei, så dere hørte ikke spørsmålet hvis noen av dere. Ja, du likte meg best. Hvor svarte jeg da? Svar da. Du likte Morten minst. Du likte meg best. Men nå bestiller jeg spørsmål på nytt, ja. Og så venter dere til at jeg er ferdig, tenker jeg. Ok. Ok, dere får ikke før jeg er ferdig. Hvem av dere likte jeg best inne på hotellet? Andrea! Ja. Du likte meg best først. Ja. Så likte du Morten best. Kanskje. Jeg likte deg mest hele tiden. Ja, takk. Jeg har det som svar innpå her. Det er det. Så det står Andrea i hjertet. Nei! Du likte deg først, og så likte du meg mest inne på. Ja, men det er annerledes. Hun liker meg best på en vennskapelig måte. Ok. Ok, men da ble det uavgjort. Ble det ikke uavgjort? Jo. Ok, da må vi ha siste spørsmål. Ja. Nå skal jeg komme på dette i hodet. Men dette er ganske bra, jeg trodde jeg faktisk kom til å tape. Jeg må komme på et spørsmål. Jo, jeg hadde jo et til spørsmål! Det glemte jeg. Ok, se bort. Husk ingen nå før jeg har sagt fullstendig setning. Ok. Hvilken uke likte jeg... Eller hvilken uke hatet jeg mest inne på hotellet? Andrea! Faen! Ja, du hatet presidentuka. Nei, men det var ikke den jeg hatet Morten. Mest. Ja. Uke 4. Nei. Skam. Nei. Dere må si navn. Skamuka? Nei, det var ikke den uka jeg hatet mest. Altså, den det var jo Drake! Nei. Andrea! Ja. Mr. & Miss Paradise? Nei. Hæ? Den uka jeg gjorde verste ting som jeg grua meg mest til i hele verden, den uka jeg ikke har sett på TV engang. Andrea! Ja. Uke 10! Nei! 11! Måte uke 3! Nei! Andrea, uke 11! Nei! Andrea, uke 12! Ja! Hva har du gjort det? Gud! Jeg har ikke sett... Jeg er nummer 1, jeg har ikke sett noen episoder fra uke 12. Nummer 2, jeg kjeftet på både Kevin og Morten. Nummer 3, jeg fikk masse hat, så hadde jeg måtte stenge kommentarfeltet mitt på bloggen. Uke 12 var den verste uka for da. Ann-Sofie akkurat kommet tilbake igjen. Hun var sint på Kevin, hun var sint på Morten. Jeg liker at ingen av oss klarte alle brett og alle mulige drukker. Hun fikk servert Prosecco, apropos. Men da vant jeg det. Ja. Gratulerer. Takk. Nå er det ikke synd, ja. Jeg bare nevner det. Hvis jeg er en god taper, ikke en god vinner. Morten er verdens verste taper. Ja. Ok, men da får vi se hvem som vinner i neste spørsmål. Ja. Ok, nei, men tusen takk for at dere så på videoen. Så må dere følge Andrea sin kanal. Og Morten sin kanal. Og min og Morten sin kanal. Hvor mange kanaler har du? Neida. Ok, ha det! Gratulerer til Andrea! Ja, Andrea en applaus! Gi Andrea en applaus! Klapp på meg! Klapp på meg! Takk, takk!